Velkommen alle sammen. Jeg heter Tina Søreide, og jeg professor ved Norges Handelshøyskole. Jeg har gleden av å lede dette arrangementet om taushetskultur og politivarslere. Dette er et arrangement som er resultat av engasjementet til filmskaperne bak en film som heter Blue Code of Silence. Og den har premiere, verdenspremiere, på BIFF her i Bergen i morgen. Den handler om politikorrupsjon i New York, og hvordan det utartet seg og ble avdekket. Her hos oss i kveld så er det ikke korrupsjon som er hovedtema, selv om noen av dere vet at jeg jobber med sånt. Men altså varsling, kultur, lojalitet og tillit i politiet. De som er involvert her, det er da Spredt Film, som står bak produksjonen. Og de har samarbeidet med en annen filmskaper som heter Torstein Parelius i å planlegge dette møtet. Bergen Internasjonale Filmfestival, BIFF altså, har også vært involvert her, fordi det er jo der det er premiere i morgen. Dette stedet som vi er på, det kalles Bergen Global. Og her er det stadig viktige debatter og om utfordringer internasjonalt, og hvordan de er relevant for oss i Norge. Og dette møtet her, det skjer altså også i regi av Center on Law and Social Transformation, som er et samarbeid mellom CMI og universitetet, og professor Siri Gloppen, som er her, er også leder for senteret, og jeg er involvert i å koordinere en av gruppene der, som handler om korrupsjon og strafferett. Men nå vil jeg at vi skal gå rett på og gi ordet til filmskaper Magnus Skartvold, som har laget filmen Blue Code of Silence i samarbeid med Håvard Wetland Gosse, som er her også. Og du skal si litt om filmen og vise et lite klipp og så videre, så jeg går litt sånn til siden her, sånn at du kan få ordet helt. Jeg kan jo egentlig bare begynne med litt hvordan det prosjektet startet. For 10 år siden så studerte jeg journalistikk i New York. Og på en påskeferie så dro vi opp til Rhode Island med noen studiekompiser. På en grillfest der så møtte jeg en gammel politimann, som er på en måte festens midtpunkt. Han forteller gamle historier fra livet på 60- og 70-tallet som politimann. Jeg får liksom veldig god kontakt med mennesker her, og vi holder kontakten egentlig i årevis i etterkant. Men det tar meg litt tid før jeg liksom innser hvilken historie han egentlig sitter på. For han er jo egentlig vitnebeskyttelsen, eller han har måttet rømme fra New York. For på 60- og 70-tallet så begynner han i et ganske gjennomkorrupt politivesen i New York, og blir veldig fort veldig korrupt selv. Blir kanskje en av de verste inn i en ganske sånn spesial enhet som tar de største forbryterne, største narkobeslagene, som de forsyner seg grovt av selv. Men etter hvert, etter flere år med ugjerninger, så bestemmer han seg for å gå ut av korrupsjon. Og eneste måte han kan gjøre det på er å gå undercover i sin egen avdeling. Så han, i løpet av 2 år, så går han med wire og vitner etter hvert mer og mer på sine egne venner og kollegaer. Så han får 52 av sine beste venner og kollegaer sikta på korrupsjon, mens han går fri selv. Og prosjektet her blir jo, vi har holdt på med det i 6 år, og spørsmålet mer og mer ble jo litt sånn, hva var motivene hennes for å gjøre, for å varsle? Og for dem vi snakker med på ene siden, så mener han er en amerikansk helt som gjorde det her, som banet vei for andre varslere i politiet, mens
halvparten av de andre vi snakket med mener han en rat, en tyster, som gjorde det bare for å berge sitt eget skinn. Så det her vi prøver liksom nyanser i filmen. Så kan vi jo vise traileren da, bare for å få et lite inntrykk. Så prøver jo vi filmskapere alltid å finne det her, gjør det her interessant også utenfor liksom det miljøet vi har laget. Og vi føler jo at vi har laget en universell film som handler om, veldig mye om det å stå imot og være en varsler, som jeg håper også kan bli aktualisert her også. For det pusser jeg når jeg snakker med de her gamle kollegaene og folkene rundt Bob Lucci, er at han er ikke hatet for egentlig den korrupsjonen og de kriminelle handlingene han har gjort, men han er hatet på grunn av at han varslet. Og det sier veldig mye om på en måte denne blue collar silence, denne tøysetskulturen, om at man ikke skal bryte denne koden. Dette her er, nå er jo dette en korrupsjonssak, og det er jo ikke det, det er som sagt ikke akkurat det der med hvordan de blir kriminelle som var tema her, men det er mer hvordan avdekkes disse problemene, og hva skjer egentlig når sånne utfordringer oppstår. Og så vil vi ta den diskusjonen hjem fra New York og hit til Norge og til Bergen. For vi, her i Bergen har vi jo hatt noen utfordringer. Sant? Det har vært ganske mange saker som har vært i media de siste årene. Den mest kjente er jo denne Monika-saken og Robin Schäfer som varslet. Og i den saken var det jo veldig klart at han hadde en veldig tøff situasjon. Samtidig, så selv om han fikk Fellesforbundet sin pris, altså fagforeningen til politiet sin pris, ærespris og så videre. Sånn at selv om vi har et veldig godt politi i Norge, og myndigheter internasjonalt nå blir jo rangert og evaluert på så mye, så vi har et godt grunnlag for å si at politiet i Norge er solid. Men så oppstår jo problemer likevel. Og i det klippet vi så her, så snakket, var det en som snakket om special kind of bonding og så videre. Og det er de tingene her vi ønsker å ta opp her. Og jeg har med et panel, og jeg skal introdusere i tur og orden. Men aller først så har jeg lyst at vi skal høre på Per Terje Engedal, som sitter her borte. Fordi du har jo opplevd litt av dette, og vet litt om hvilken belastning det kan være å ta tak i noe som er krevende i en politikkultur. Vil du si litt om dette før vi går til dere andre? Ja, først vil jeg egentlig begynne med å si del litt dine tanker rundt dette. Vi har, altså premissene, vi har et veldig godt politi i Norge. Og det er veldig viktig å få fram. Disse årene i forbindelse med varslingssaken og Monika-saken i Bergen var krevende. Og det handler om strukturelle ting. Og så tenker jeg at det er jo viktig å få fram mennesker, altså følelsene. Hva er det som skjer med de som på en måte ikke følger den konformiteten, altså den tilhørligheten, når ting begynner å bytte imot? Det at jeg sitter her i dag er flaks. Det er veldig, veldig masse flaks. Når jeg fikk telefonen om å delta på dette, så kjente jeg at jeg ble redd, jeg ble ordentlig redd. Og første tanken min var nei. Og så sa jeg at jeg er nødt til å få tenke meg litt om. Og så begynte jeg å tenke på hvorfor den redselen der. Dette er viktig. Varsling er komplisert. Det blir veldig fort svart-hvitt.
Og dette med fornuft og følelser, altså, vi trenger begge deler i alle situasjoner. Vi må vite hvor tid følelsene styrer oss, og hvor tid fornuften og rasjonale styrer oss. Jeg sa at det var flaks at jeg sitter her, og det er ikke tull. Konsekvens av de valgene som jeg tok, har fått varige spor. Jeg hadde et greit og trygt liv, jeg hadde god økonomi, og så plutselig så sto jeg på bar bakke, og jeg skjønte ingenting. Det var urasjonelt, ulogisk, og så gjorde jeg kanskje et av de viktigste valgene. Det var at jeg sto opp en morgen, og så så jeg inn i speilen, og så sa jeg god morgen, Per Terje. I dag skal ikke du være bitter. Og det ble en sånn milepæl for meg. Så hver eneste morgen i 4 år fremover, så måtte jeg si god morgen, Per Terje. I dag skal ikke du være bitter. Og jeg har jo følt litt med, og jeg har fått masse, jeg har jobbet mye med varslingssaker de siste årene. Og det som er problematisk, eller er utfordrende for samfunnet, det er to aspekter. Det er jo selve sakene dette blir varslet om. Og så er det hvordan samfunnet håndterer disse folka som på en eller annen måte har sett eller oppdaget noe og gitt beskjed om det. Og mange av disse har jo rett. Men de graver seg inn i en sånn, altså de klarer ikke å slippe opp. Jeg erkjente den morgenen når jeg sa at i dag skal jeg ikke bli bitter. Jeg hadde tapt. Game over. Slaget var tapt. Og så brukte jeg alle kreftene på å begynne å rett og slett bygge livet mitt opp igjen. Og konsekvensene var kjempestore. Hver måned så blir jeg minnet på den økonomiske biten av det. Og så har jeg vært privilegert. Jeg har vært heldig, fordi jeg er sykepleier i bunn. Så jeg jobber nesten for eneste helg. Gradvis, første året etter at jeg gikk ut av dørene på politihuset, så fikk jeg ikke jobb. Jeg kom på masse intervju, men det stempelet som man hadde fått, det handler mer om hva samfunnet ser på dette her. Og sånn, i etterpåklokskapen lys, så er det kanskje det som skremmer meg mer enn det som skjedde inne på huset. Egentlig for samfunnets del. Og bare for å ta fram et eksempel. Jeg skulle legge med kontor, jeg startet opp mitt eget firma. Og så skulle jeg legge med kontor i Bergen. 3 ganger så fikk jeg en telefon. Jeg hadde fått leieavtalen og alt. Og så sier de, er det du som heter Terje Engerdal? Altså, den varslende i politiet. Og så sier jeg, ja, det stemmer det. Og da kom det en sånn lang, knotete, litt sånn klein unnskyldning om at det var så tett på, og de så da greiest om jeg ikke tok den avtalen på legerekontoret. Og så tenkte jeg, jeg er i Norge, et demokrati, og så har innbyggerne eller samfunnet sånn frykt for politiet, altså. Det ble så irrasjonelt. Og så kan han si at det er en ubegrunnet frykt, men det at han er der, er jo skremmende i seg selv. Kan du si noe om de utfordringene du tok opp, og hvilken rolle du hadde når du gjorde det? Jeg så aldri på meg selv som en varsler. Jeg skjønte ikke at jeg var en varsler før jeg fikk en mail fra politimesteren at nå er du å anse som en varsler. Det jeg gjorde, det var jo egentlig å det gjorde jobben min. Jeg snakket om de strukturelle utfordringene som vi hadde. Dette med å lære av sine feil, det å gjøre det vi sier vi skal gjøre. Så jeg snakket om system og systemsvikt.
Og så kom jo dette opp, og da fikk dette jo to dimensjoner, sant? Altså du fikk Monika-saker som i mitt hode var jo en konsekvens av den systemsvikten. Og så var nok ikke organisasjonen, tror jeg, moden for den tanken om at noen stilte spørsmål, så har jeg reflektert masse i etterkant. Jeg er ikke politiutdannet. Og jeg tror kanskje, men det blir en følelse, men jeg tror kanskje det også var et sånt drawback, at her kom det noen utenfra og plutselig begynte å si at sånn kan ikke dere gjøre, eller her må vi tenke oss. Kan du si hvilke strukturelle problemer, eller var det rimelig, var det sånn at du pekte på problemer som egentlig var bare urimelig å ta opp, eller var det sånn at du tok, kan du si noe om hvilke problemer, for det er ikke sikkert at alle vet bak hvilke utfordringer du har jobbet med? Altså, nå er ikke arbeidsgiver siden representert her, og det skrevet masse forskningsrapporter opp og ned, men veldig tidlig, altså jeg begynte i den stillingen i 2012, april 2012, og det gikk bare noen veker, så skjønte jeg utifra, hvis vi kan kalle det faglig ståsted, at her er det, altså det er utfordringer. Og det er ikke bare, du kan ikke bare henge det på en knag. Det handler om kultur, det handler om maktkamp, det handler om, ja, altså det var mange faktorer som gjorde at det som sett ifra et faglig ståsted egentlig burde være helt uproblematisk å ta opp, ble veldig touchy. Og jeg skjønte egentlig ikke det før jeg fikk slegga midt i hovedet. Og sånn sett, altså, og dette har vel disse forskningsrapportene også sagt, at altså, jeg gjorde jo jobben min rett. Altså, jeg skrev rapportene mine, tok det opp den rette veien. Og det var nok det som gjorde at det ble så vanskelig eller vondt etterpå, fordi at jeg skjønte vel rett og slett ikke hva som skjedde. Og sier det veldig enkelt. Og med oss her så har vi jo da Ørjan Hjortland i blå, som er leder av Politiets Fellesforbund Vest, og Cecilie Thorsen, som er organisasjonspsykolog. Og noen av de utfordringene som du, Per Terje, har snakket om, de skal vi bare prøve å komme litt mer inn i. Hva er det egentlig dette her er? Og da, Ørjan, kanskje du kan, noe av det som jeg lurer på er, altså vi vet jo at de aller fleste varslere, de som sier ifra om noe galt, de blir jo stort sett hørt. Det er jo sikkert 80% eller 90% eller hva det måtte være av de som sier at et eller annet er galt i en organisasjon, de har jo da ledere som tar tak i det og sånt. Så det vi snakker om her er jo de situasjonene der noen opplever at det er noe annet som skjer, og at de møter motstand når de prøver å si fra om noe som er galt. Og Ørjan, kan du si hva det er som gjør i en politikkultur at noen varslere møter sterk motstand, sånn som Per Terje sier at han skjønte ikke hva som skjedde, han skjønte ikke hvorfor han skulle da være en varsler. Kan du si litt om dette, både i forhold til Vest politidistrikt, også i forhold til de tingene som har skjedd, og sette det litt i en kontekst, og hvordan vi kan forstå dette her? Ja. Først har jeg lyst til å si at det som Per Terje peker litt på her, og det som du egentlig sier, det er at altså, veldig mange, og der er egentlig en normal god tilbakemeldingskultur, det er det også i politiet, med det å gi beskjed, og ting blir tatt tak i og løst. Men mye av det vi har sett, altså de sakene hvor dette blir utfordret, da er du fort inne i system. Det er systemkritikk, eller at man, kan du si, varsler på leder og gjerne ledelse på et høyt nivå, og da er du egentlig innenfor system. Da begynner dette å bli veldig, veldig vanskelig. Politiet, det er jo noe interessant å se den filmslutten, for jeg har ikke sett den før, så det ble veldig spennende å se filmen, men
det som jeg merket meg umiddelbart, så ble nevnt dette med politikultur. Det er egentlig noe veldig bra. Det er en veldig fin og god politikultur med det å jobbe i politiet, det med samholdet. Det er veldig mye positivt ved det. Men baksiden er jo med en gang det, at du blir den ene varsleren som da trakker utenfor. Altså det utenforskapet, det blir veldig fort veldig synlig, og du blir veldig fort isolert i disse situasjonene. Det har vi sett. Nå er jo vi en fagforening i politietaten som organiserer egentlig alle ansatte på ulike nivåer. Og vår jobb er jo da å på en måte ta vare på, altså å bistå våre medlemmer i disse situasjonene. Og det er ofte vrient i den forstand at vi kan ikke gå inn og ta part i sak. Samtidig så er jo det vår jobb også å støtte og hjelpe, sånn at de kan få muligheten til å få løftet de sakene, og at sakene får en rettferdig og ordentlig behandling, samtidig som at varsleren blir ivaretatt og blir tatt vare på, ikke blir utsatt for det som vi gjerne ser som type gjengjeldelser. Og det vi også da ser er at det blir veldig fort utfordret, altså varsler blir veldig fort, kan si, personvarsler, i stedet for saken blir gjerne et fokus. Så det som saken, det varsleren egentlig har varslet om, mister gjerne fokuset, og fokuset havner fort over på varsleren. Hvorfor har han varslet, motivet, eller hun varslet, motivet, og så videre. Jeg tror det er dette er veldig mye menneskelige reaksjoner. Det er helt vanlige menneskelige reaksjoner. Vi ser det også i andre saker, andre varslingssaker, som ikke er unikt for politiet. Men akkurat hva det er som er unikt med politiet, det er vi jo litt interessert i her, fordi altså, politiet har jo monopol på bruk av fysisk makt. Og det er strafferettslige spørsmål. Politiet skal håndtere de tøffeste sakene i samfunnet, de tøffeste problemene. Og uansett hvor godt politiet jobber, så blir det liksom, det kan liksom aldri bli perfekt, ikke sant? Og samtidig så er jo politiet veldig avhengig av folk sin tillit. Det er enda mer enn kanskje mange andre yrkesgrupper. Så jeg er bare litt på jakt etter, hva er det med politiet som gjør at det er noe spesielt? Fordi nå tenker jeg også på dette med at Arbeiderpartiet har, jeg har hørt nylig at de har vedtatt en programpakke der de snakker altså om å jobbe bedre med varsling, og eksplisitt om å gjøre det lettere å varsle i politiet. Og det betyr at man har et politisk parti som da sier at generelt i samfunnet, men særlig i politiet. Kan du forklare hvorfor? Hva er det med dette med politiet som gjør at det blir særlig vanskelig, hvis det er riktig at det gjør, blir det? Jeg tror vi er litt tilbake til der jeg var i sted. Det med, altså som du sier, at politiet, vi har en del særoppgaver. Det er en veldig lojalitetskultur. Og vi har også et ordresystem i politiet som må fungere. Så når vi på en måte, det kommer ordre og beslutninger, så må vi handle på det. Og vi er vant til det, og da følger vi. Vi følger det lojalt opp. Og det er en veldig sånn kultur, og det er en viktig kultur også for at politiet skal virke og fungere når det må handles. Men den kulturen kan vi på en måte, den motarbeider oss da i de sakene hvor, gjerne de varslingssakene som kommer opp, hvor det egentlig ikke er den handlingsplikten eller det at man må være lojal, men da slår det inn. Mm. Og det utfordrer da, når det er noen som stiller det spørsmålet, på hvorfor ikke det tar tak i, eller dette er jo gale. Mm. Og Monika-saken har nok vært et vendepunkt også, for oss i politiet. Det har skjedd veldig mye etter den saken. Og
vil jeg gjerne til Cecilie Thorsen her. Men først vil jeg bare si, jeg glemte å si det, at dere som følger med fra Zoom kan også stille spørsmål etterpå til debatten. Sånn at dere kan legge inn spørsmål i chatfunksjonen i Zoom, og så tar vi det med i debatten etterpå. Så det går an å bare begynne å gjøre hvis dere ønsker det, og det blir selvfølgelig spørsmål om en liten stund, men ikke helt ennå. Så Cecilie, du har jo studert disse problemstillingene fra eksternt faglig perspektiv, ja. Og i ulike sektorer, ikke sant? Og noe av det, nå har vi forstått at det er vanskelig, og det kan være veldig tøft å si fra, og vi forstår at det er en spesiell kultur en særlig samhold og lojalitetskultur i politiet som har veldig mange positive sider, men som også kan gjøre det kanskje vanskeligere å varsle enn enkelte andre steder. Men det som jeg ikke forstår, det er at hvis man da har en varsler som kommer og skal si fra om noe galt, hva er det som gjør at en varsler da kan oppleve at den ledelsen man sier ifra til begynner å ta tak i personen, altså begynner å snakke om karakteren til den personen som sier fra om det som er galt, i stedet for å fokusere på det som er galt. Og alle skjønner at det er ikke noe som skjer hele tiden, men de varslingssakene som har vært i media og sånn, de har jo handlet om det, at det er de som har sagt ifra som er blitt, føler seg i hvert fall angrepet. Kan du si litt om hva er det som, hvordan kan vi forstå det av ledere som bare prøver å gjøre en god jobb? Ja, det er et veldig sentralt og veldig viktig spørsmål i denne tematikken. Og det er vel noe av det som har berørt meg mye, og etter å ha jobbet med veldig mange varslingssaker fra veldig ulike vinklinger, bare fra det sagt. Men for å svare på det spørsmålet ditt, det første. Så noen tanker jeg gjør meg rundt det, det er at for det første, når man får kritikk, så er jo det første man gjerne gjør er å forsvare seg. Sant? Det er en helt naturlig menneskelig reaksjon at man forsvarer seg når man får kritikk for noe som er verdt å stille spørsmål med, eller noe som er galt, eller man blir på en måte påstått at det er noe galt et sted, så forsvarer man seg, og det er veldig, veldig naturlig menneskelig å si noe at nei, sånn er det ikke, eller du har misforstått, eller det er noe med deg, eller det er ikke sånn det egentlig er. Det kan vi jo alle kjenne oss igjen i, egentlig. Så det er noe med forsvar inni det her. Det er noe med som leder å skulle bli tatt på noe, eller ha ansvar for noe som ikke fungerer som det skal. Da kan vi veldig fort bli defensive, sant? Hvis vi skal forsvare vår posisjon og vår status, og aner at oi, her kan noe av det som betyr noe for meg, som det gjør for oss alle, sant? Den posisjonen vi har, eller statusen vi har, hvis den blir pirket i, eller vi blir redd for den, så vil vi jo forsvare oss selvfølgelig med alt det vi eier og har, egentlig. Jeg tenker det er naturlig og menneskelig. At det da kan gå litt galt, det er jo en annen ting, sant? Men det er jo veldig mye å si om. Men det tenker jeg noe av det som ligger i det, det er en slags forsvarsmekanisme. Og så tenker jeg også at hvis man tenker at noen melder fra om noe som man lurer litt på, eller er det noe med denne personen, eller det har jo litt med årsaksforklaringer, sant? Det kan være mye lettere å ty til at det handler om personen enn om selve saken. Rett og slett. At da tyr man til den letteste årsaksforklaringen, at det har noe med den personen å gjøre. Og har noen først fått et stempel på seg, som noen som kan være litt sånn kritisk eller litt irriterende, så er rett og slett hjernen vår sånn skrudd sammen, at vi leter etter bevis på det vi allerede tror. Sånn er vi. Hvis vi har dannet oss en oppfatning av noen, så hjernen vår, vi kaller det vel, dere vet jo alt om dette i politiet, sånn? Når man leter etter bevis på den teorien man har lagt seg til. Det er bekreftelsesfall, rett og slett, så det kan være en annen ting som spiller inn i det hele. Men det må jeg jo si at jeg ble rett og slett veldig engasjert i varslingstematikken etter å ha jobbet på en avdeling på Haukeland sykehus, der jeg møtte veldig mange som fikk det ekstremt krevende, etter å ha vært involvert i varslingssaker på veldig ulike måter. De hadde ulike roller. Det var varslere,
som var i varslerposisjonen. Og de var enten ansatte eller ledere. Det er mange ledere som varsler også. Og det har vært like krevende for de i en del sammenhenger. Det har vært tillitsvalgte som har varslet. Det har vært folk som er påvarslet eller omvarslet, som har opplevd det som ekstremt krevende. Så det er så enormt mange dimensjoner med disse sakene som berørte meg veldig, og som gjorde at jeg fikk veldig behov for å forstå, hva er det? Hvorfor går det så galt? Som du sier, sånn. Hva er det som gjør at folk sine liv rett og slett blir fullstendig ødelagt? Hva er det som skjer i organisasjonene når disse her kreftene settes i sving? Så jeg ble veldig opptatt av å forstå alle de ulike aspektene i den dynamikken som egentlig skjer i varslingssenter. For jeg tenker her er veldig mye dynamikk. Og det handler om å forstå veldig mye. Her er veldig mye juss, selvfølgelig. Det vet mange mye om. Så er det psykologi inne der, både på individnivå og organisasjonsnivå. Det er veldig mye ting som rører seg inn i organisasjonen, et arbeidsmiljø i disse sakene. Så har du det sosiologiske aspektet som handler om makt, som jeg tenker er en ganske sentral ting, som vi kanskje ikke alltid snakker så veldig mye om. Noe handler om å forsvare makten sin, sant? Og så har vi rett og slett de biologiske tingene, det som skjer med oss. Hjernen vår, hvordan vi er som mennesker når vi blir utsatt på trusler, for eksempel. Det er et enormt svært og veldig nyansert felt, og utrolig interessant. Og etter å ha jobbet med å på en måte skulle hjelpe de som havnet i store vanskeligheter etter å ha vært inne i saker, så har jeg blitt opptatt av å jobbe fra andre siden, der jeg mener vi må starte. Og det handler om rett og slett organisasjonskultur, ledelse og medarbeiderskap. Det er veldig mange dimensjoner inne i det her. I Bergen politiet, for eksempel, så er man jo blitt kjempegode på rutiner. Det vet jeg, ikke sant? Det har dere jobbet mye med. Og en ting er å forstå på en måte dette minefeltet og alle fallgruvene og det man må forstå i feltet, så er det gjerne å få etablert rutiner, forstå en del begreper, jus og psykologi, gjengjeldelsestematikken, som var veldig interessant i den filmen, det så jeg jo hva som skjedde der. Men så er det egentlig det som ligger under og styrer, det som egentlig gjelder, hvordan vi forvalter rutinene våre, for eksempel i politiet. Det er organisasjonskultur, det er hvordan du velger å forvalte ledelse, og det handler mye om integritet. Så hvis jeg nå bare kunne fått 2 timer og holdt lite lengre, så kan det godt det, men jeg kan gi meg det her. Men det var veldig, det er veldig, jeg skjønner at jeg kunne kanskje tenkt meg enda mer konkretisering, ja. Fordi du forklarer det, og vi er det veldig godt beskrevet, ikke sant? Men for å forstå hvilke problemer som fører til at noen blir en varsler, det du sier er jo at en leder der som kan gå i selvforsvar er jo gjerne en som mistenker at vedkommende kanskje kan bli oppdaget at vedkommende skulle ha gjort noe annet. Og så har man da en situasjon der man ikke har nok rutiner på plass, og da forstår jeg det som et slags ledelsespørsmål, at de rett og slett ikke er proffe nok i forhold til å ha på plass rutiner for å håndtere varsling, ikke sant? Sånn at det er en ledelse og styringsside av det, så noe man kan lære seg, men så er det dette med det menneskelige, at man kan være av en type som veldig fort går i selvforsvar, men også at det kan også ha en side med det at jeg nå bare prøver å tolke det du sier, at hvis vedkommende kanskje kan føle et veldig alene ansvar, eller at det er noen som føler seg truet, da. Det er jo derfor folk går i selvforsvar. Mm. Så jeg prøvde også, kan du si litt om enda mer når det skjer? Hva er det som, har du noen eksempler fra politiet som tydeliggjør hvorfor noen blir en varsler og noen ikke? Konkrete fra politiet? Ja, eller du kan fortrekke hvis andre situasjoner, hvis det var... Ja, siden du spør om politiet, der er jo mye å lese i den boken til Robin Schaefer om Monika-saken. Mm. Han beskriver jo det veldig godt, synes jeg, hva som førte til at han valgte å melde fra om noe som han så var feil, eller mente var feil i den etterforskningen. Hvis jeg skal bruke noen faglige begreper akkurat det, så tenker jeg at det handler om en form for faktisk moralsk stress. Det er en slags veldig stressende belastning når du opplever at
her er noe galt i forhold til sånn som jeg mener det burde være. Mm. Sånn, det har med ens egen faglige integritet å gjøre. Mm. At jeg mener at man løser en sak på en den måte for at det skal være løst på en god måte. Men det synes jeg ikke har skjedd her. Det kan gjelde i veldig mange yrker der man har sterk faglig integritet, sant? Enten det er i helsevesenet eller i politiet eller i en juridisk sektor for den delen, der det er en del sånne, jeg vet at det yrkesmoralske og etiske på en måte kodekser du skal følge, der du føler at jeg gjør en god jobb når jeg gjør på den. Og det har jo Robin Schaefer selv uttrykt veldig tydelig i boken sin og i talen når han fikk Fritt ordprisen, at han valgte å stå opp for det han trodde på. Og trodde på det han stod opp for. Det synes jeg er veldig godt oppsummert, for det handler egentlig om å stå for det du stod på. Ja. Magnus, du har jo, du sa innledningsvis at du har jobbet med denne saken i denne filmen fra New York i 6 år. Mm. Og så hører du disse perspektivene her om situasjonen i Norge og forklaring og forståelse av en kultur og så videre som vi har her. Men du har jo, du kommer jo fra Norge, og du må jo ha gjort deg en del tanker om forskjeller og, mellom situasjonen i New York og den virkeligheten vi har i Norge. Mm. Og hvordan, hvilke tanker er det du gjør deg nå når du hører disse perspektivene her i forhold til dine erfaringer med arbeidet med denne filmen? Jeg har jo på en måte ikke blitt noe, overhovedet ingen ekspert på varslekultur. Jeg er jo kanskje ekspert på min historie, eller din historien her. Men det jeg ser litt sånn likheter i da, er jo når jeg møtte på Blue Sky, så møtte jeg jo på en måte litt, ikke bare en som er fordømt av sine egne, men han er også fordømt av seg selv da. Ja. Han er på en måte, her er det en fyr som har jobbet 20 år som politimann og hadde ekstremt mye identitet rundt det, og så bryter med det, og liksom blir brandet for resten av livet som en rat, eller en tyster. Og det var på en måte, etter hvert som jeg ble kjent med han, så var det egentlig det verste han hadde gjort. Så han angret seg, han var på en måte en angrende mann, men ikke for den korrupsjonen han hadde deltatt i, men for at han faktisk valgte å varsle. Og det har jeg jo, jeg snakket også med Kenneth Berg, som også har varslet i Bergenspolitiet. Og han sier også at han angrer seg. For, liksom, vet ikke om han har kommet til å varsle igjen, fordi han vet de konsekvensene det har hatt for han. I etterkant i forhold til syke og liksom, den belastningen, personlige belastningen det faktisk er da. Så det er på en måte, selv om det er en sak fra 70-årene i USA, det er en helt annen verden, så er det å være en varsler, tror jeg, har veldig mye av de samme, uansett hvor man er og hva man varsler om. Men du sa at han hadde også en litt sånn vekslende moral, altså en moral i utvikling, at han gikk jo fra å være en veldig ryddig og ordentlig og motivert, ærlig politimann, og så ble han involvert i korrupsjon og tok penger, og, rett og slett. Og så etter det, etter han å være venn med alle de andre som stjal penger og sånt, og så fant han ut at han skulle være venn med de som skulle avdekke dette. Så det var jo en... Kan du si litt mer om det der med denne overgangen fra å være ærlig og så til å bli banditter, og så skulle bli informant? De vekslene der, de kommer jo også litt frem i tiden. Ja, jeg tror Bobby, han er jo en spesiell fyr som på en måte har... jeg merker jo til og med når jeg møter en 40-årig etterpå, som da han er i 70-årene, så har han et ekstremt behov for å bli sett og hørt, og liksom bli elsket. Og den samme motivasjonen tror jeg på en måte klarer å liksom klistre på alle de type valgene han har gjort. Jeg tror ikke det var penger han gikk etter når han valgte å på en måte ta steget ut i korrupsjon.
Men det var på en måte det å bli elsket, det å være en del av det her fellesskapet. Det var heller ikke kanskje den moralske overbevisningen, eller at han hadde forandret rett over natta mening om korrupsjon, som var grunnen til at han valgte å varsle. Det var kanskje liksom for at han kom i kontakt med advokater og folk, korrupsjonsjegere, som var liksom der han ble sett og elsket igjen. Og det illustrerer jo litt grann hvor vanskelig det kan være å si fra. Du har ikke tilfeldigvis et lite klipp. Artig at du spør. Ja, som kan illustrere dette poenget her. For det, vi synes jo det var veldig gøy med denne filmen. Har vi noe vi kan se som viser denne her... Den overgangen på et vis, og også den, det å være i den situasjonen at du ser at andre kollegaer gjør noe som er uakseptabelt, og så står du der og så lurer du på dette er ikke bra, dette, hvordan skal jeg si fra om dette her, og dette er mine venner, og så videre. Og noe av det, dette her klippet belyser jo veldig, veldig godt den vanskelige situasjonen det kan være, og han ble jo, valgte jo å bli banditt i forhold til det, og ta tak i det og si fra at dette ikke er greit, sant? Sånn som han selvfølgelig skulle ha gjort. Men i den situasjonen så er det jo en del strukturelle forhold som kan påvirke det valget. Og vi vet jo fra USA så har vi jo hørt om disse store varslerbelønningene for å varsle, sant? Man kan få mange, mange millioner dollar for å si fra om noe som er galt. Og i alle slags typer saker så har de belønning for å varsle. Og holdningen i Justisdepartementet i USA, akkurat dette kjenner jeg litt til, de sier at vi bryr oss ikke om at det har en slags sånn moralsk ulempe med at man kanskje betaler for informasjon som folk skulle gitt uten å få penger for det. Vi vil bare ha fakta på bordet. Vi vil avdekke problemene, og vi vil at varslerne skal komme i en situasjon der de er fullstendig uavhengig økonomisk, sånn at om de ikke får en jobb i fremtiden igjen, så gjør det ingenting. Sant? Det er holdningen der. Men her i Norge så har vi jo... typiske er jo at man ser på dette på en litt annen måte, at man ikke skal premiere de som gjør det moralsk riktig, for da er det akkurat som man lager en kultur der man sier frem det som er riktig for penger og ikke for fordi det er galt, sånn at det bryter veldig med den situasjonen som vi er i. Så jeg ønsker bare å komme litt inn på diskusjonen om effektive løsninger her, og en av tingene vi har i Norge, det er jo et sterkt ansettelsesvern. Og det er jo mye sterkere enn i USA. Sånn at den biten er jo på plass, at det er jo for så vidt tryggere. Så vi er ikke direkte. Det er mange ting som gjør at vi er en helt annen hverdag enn i USA. Og kanskje du, Ørjan, kan si litt om dette her med disse strukturene. Fordi det som du sa i sted, det var at... at dere har jobbet mye med det. Dere har tatt tak i det. Ja, vi vet at det er mange saker, og vi jobber med å forbedre dette her. Og hva tenker dere er nøkkelen for å få til god varslingskultur? Hva er det som er de viktigste tingene vi har hørt om at det skal ha med ledelse og sånn å gjøre? Men hvis du skal peke på tre avgjørende forhold, så gjør at varslere kommer til å føle det at det er helt trygt å si fra, at i politikollegaer sier ifra. Hva vil du si at det er? Det var et vanskelig spørsmål. Men det første jeg har lyst til å si, det er jo noe som egentlig er veldig spesielt. For vi i Politiets Fellesforbund, vi har faktisk et vedtak som sier at vi anbefaler ikke våre medlemmer å varsle. Vi anbefaler ikke våre medlemmer å varsle. Og det er faktisk fordi at vi har sett og har erfart over nå ganske lang tid, hvor enorm belastning det er for varslerne. Du var inne på det, Bertheia. Det er en enorm belastning for disse varslerne å gjøre det. Det betyr jo ikke det at ikke vi stiller opp og hjelper, for det gjør vi jo. Og det betyr jo heller ikke det at vi ikke ser at folk varsler, for det gjør de jo.
Og da vil jeg sånn, det er sånn veldig interessant, hvem er det da som varsler, og hvorfor gjør de det? Selv om vi har vært så tydelige på at det anbefaler vi ikke at du gjør. Og da er vi litt tilbake igjen, litt av det som Cecilie var. Altså, hvem er disse varslene? Jo, det er, og det ser jeg, min erfaring med det, nå snakker jeg utifra min erfaring, det ser jeg, det stemmer veldig godt overens med det som forskning også viser. Det at disse varslene som faktisk da velger å varsle, for det første er de veldig faglig dyktige, de er kompetent, veldig godt kompetente, de er sosialt også, kan du si, høyt oppe i på arbeidsplassen. Og noe som også er fellestrekk med de, det er at de frykter egentlig ikke gjengjeldelse. Og derfor gjør de det allikevel. Og da kommer vi jo litt tilbake til, vi har en god del mekanismer som du også peker på. Vi har et veldig godt ansettelsesvern, altså i hvert fall spesielt i offentlig sektor i Norge. Politiet er, altså du har en trygg og god jobb i politiet, nærmest sånn uansett. Den er jo ikke så god for de varslene da. Nei, men allikevel så kan det være det at vi er i et sånt system, og det bidrar til faktisk at folk varsler. Men hva anbefaler dere når dere ikke anbefaler å varsle? Hva vi anbefaler de? Nei, vi har en anbefaling om ikke å varsle. Ja. Og så har, når folk kommer til oss og tar kontakt, så er vi veldig tydelige på hva konsekvenser, hva risiko vi ser. Men det er selvfølgelig opp til den enkelte å ta det valget om de ønsker å varsle. Og så bistår vi. Vi prøver å veilede, vi prøver å gi god informasjon, gode råd. Og vi lytter jo til selvfølgelig til saken og prøver å gi god veiledning og råd i forhold til saken og det som er. Men det som, fordi du, nå snakker du jo fra fellesforbund, med fellesforbund hatten, ja. Sant? Og da sier jo du at forholdene i politiet for varslere er faktisk ikke bra nok i det hele tatt. Du sier at her er situasjonen så risikabel for de som måtte ønske seg fra noe om noe alvorlig, at det er ikke, selv om det er jobbet med mye. Så er det faktisk ikke bra nok i det hele tatt, og så her har vi en vei å gå. Men hvis du nå tar, liksom, nå går det liksom representere politiet og tenker hva ledelsen gjør, hva tenker du ville være det viktigste ledelsen kunne gjøre for at dere trakk den anbefalingen? Hva er det ledelsen må gjøre for at dere skal oppfordre og si at ja, nå er det trygt? Vi har jobbet veldig mye med varsling og varslingskultur, åpenhetskultur. Dette tar lang tid å endre. Veldig lang tid å endre. For det første så må vi komme dit at saken kommer ifra. Altså det som det blir varslet om faktisk blir tatt på alvor. Du nevnte Kenneth Berg. Han har fortalt til meg, og jeg mener at han har vært ute og sagt det i forhold til at han, det gikk veldig, veldig lang tid før han faktisk opplevde at en på arbeidsgiversiden, og det var statsadvokaten, lenge etter han hadde varslet at den saken hadde vært i systemet, der han sier at det var første gang han opplevde at han ble tatt på alvor. Det han fortalte om ble tatt på alvor. Vi er nødt til å komme dit. At det som de forteller om blir tatt på alvor, og at det da får fokuset. Og så har vi en rutine som heter «Takk for at du sier ifra». Hadde jeg spurt de varslerne som vi har om hva de føler i forhold til det, så hadde de sagt at det føler de ingenting for. Altså de mener at det ikke er riktig. Så vi må komme dit at de får en opplevelse av at det er sånn. At vi kan ikke ha en rutine som sier det, uten at varslerne opplever at det som står der, det gjelder. Dette høres jo ganske klart og tydelig ut. Men Cecilie, dette skjønner jeg meg ikke helt på, fordi jeg tenker jo at når de sier at hvis man bare har rutiner på plass, og man tar varslene på alvor og hører etter hva de sier, da blir det bra. Det høres jo veldig lett ut. Kan du forklare, hvorfor er dette vanskelig, selv om man har ledere som tydeligvis ønsker å få til en kultur der varslene snakker, føler de kan si fra? Kan du forklare litt hvorfor dette er vanskelig?
Altså, det er vanskelig, men på den andre siden, det er ikke så grådig vanskelig. Jeg tror jeg har lyst til å si noe om det. Godt. Ja, fordi det er... Men dette er det store paradokset. Dere anbefaler... Det plager meg litt at dere anbefaler folk å ikke varsle. Men jeg skjønner hvorfor, bare for det sagt. Det vet du alt om, sant? Denne filmen viser det samme. Og det er så mange historier om varsling i samfunnet og politiet som gjør at man blir jo skyggeredd. Fordi man ser at det får store omkostninger på folk sine personlige og jobbrelaterte liv. Du føler deg ikke særlig trygg i stillingen din, selv om vi har et ansattesvern og sånn i Norge i dag, og du kan sitte i stillingen, men jeg skal love deg, du føler deg ikke særlig trygg når du er i en jobb der du har et yrke som er veldig, for eksempel, spesielt. Sant? Hva skal du gjøre da hvis ikke du kan være politimann lenger? Du er sykepleier heldigvis, sier du. Du hadde noe å falle tilbake på. Men hva skulle du ellers gjøre som politimann? Sant? Når du har vært ute av jobb i et år, sykemeldt eller går over for AAP, jeg skulle love deg, du føler ikke det er særlig trygt. Så det er på en måte bare noe som høres fint ut på papiret, det føles ikke trygt. Og problemet er jo at du ser de store omkostningene du får. Men jeg mener jo virkelig fra mitt dypeste indre at vi trenger jo varslere. Verden går ikke fremover uten varslere. Vi har enormt mye å takke varslere som deg og Robin Schaefer for at vi kan ha en større tillit til politiet, at de gjør det de faktisk skal, sant? Mm. Det trenger vi å ha, tillit til de som utøver makt og myndighet. Dette kan vi diskutere opp og ned, men vi trenger de. Problemet er at det er noen som må bære omkostningene med det, og det som skal til for å gjøre noe med det, for det første, man må ikke oppleve gjengjeldelse. Man må ikke oppleve at man blir tatt for å kritisere noe, sant? Det er jo det er det aller, aller, aller viktigste. Ja, man må ha rutiner. Så må man walk the talk og praktisere de rutinene. Det gjør man gjennom å jobbe med det som heter positivt ytringsklima. Som handler om at det er takhøyde for å ta opp kritikkverdige ting, eller ting som er feil. Pluss det som heter ytringseffektivitet, at man forventer at det blir gjort noe med det man tar opp. Og det er saken. Sånn, det er ikke personen, det er selve saken man faktisk tar opp. Så kan man jobbe med det som heter psykologisk trygghet i en organisasjonskultur, som forvalter at man har et positivt ytringsklima, blant annet, som fører til at man jobber mye mer effektivt i forhold til å lære, utvikle seg og lære sine feil og rette det opp. Så ja, det er vanskelig, men nei, det er ikke så vanskelig, men det tar tid. Og her er kulturer som skal snus veldig sakte, og det er ledere som må gjøre noe mer enn å bare lage noen rutiner. De må jobbe med det over tid, nøye, og det er rett og slett helt ned på handlingsnivå. Dette står det. Ja, hva gjør vi da i praksis, rett og slett? Og så må vi bruke noen år på det. Og nå vil jeg veldig snart komme til spørsmål, men bare inn, for jeg så at dere to har veldig lyst til å si noe, men jeg har lyst til å slenge på et spørsmål først, fordi et siste spørsmål før vi åpner opp. Og det er at jeg har jo fulgt med på dette varslingsutvalget som har jobbet med varsler, hva man skal gjøre for generelt i Norge. Og det var jo veldig interessant at det var nesten stortingsflertall for å få et ombud. Et uavhengig ombud. Og det som lurer på, og det også faktisk var det Høyre som blokkerte det. Det er en kjent sak. Og jeg kan ikke fatte hvorfor, for jeg tror det ville vært veldig bra i disse situasjonene her. Men er det sånn at til deg, Per-Terje, at du ville synes at det ville ha hjulpet deg? Og ville det vært en sak som dere i Fellesforbundet ville synes var noe som dere kunne tatt og bare begynt å bruke? For man kan jo ha et sektorspesifikt ombud. Så det er vel, jeg vil bare akkurat adressere det, Petter Ingfast. Ja, altså de siste årene så har jeg sett, jeg var litt sånn ambivalent til at han skulle gjøre noe mer spesielt enn det egentlig er. Men erfaringen min, og jeg har snakket med mange, og rydde litt i sånn begrep også, altså arbeidsmiljøloven, vi har verdens beste utgangspunkt, det må ikke vi glemme. Og så mange av de sakene som jeg har vært inne i, det er konfliktsaker. Kanskje 3/4 er konfliktsaker som blir håndtert dårlig, og så på et eller annet tidspunkt så får de et varslerstempel. Og så har du da den siste prosenten som er kritikkverdige forhold, saker som er avgjørende for samfunnet at de blir håndtert. Mm.
Og så nå snakker vi om varsling, så snakker vi om alt egentlig uten å sortere litt grann. For hadde vi brukt det lovverket som ligger, brukt arbeidsmiljøloven sånn som var tenkt, så hadde vi tatt 3/4 dette på en grei måte. Og da sitter vi igjen med de som virkelig har en stor betydning. Der må vi ha noen som holder kontroll på det. Jeg er blitt bare mer og mer overbevist om det. Og jeg får henvendelser 2, 3, 4 ganger i måneden. Og dette er ikke konfliktsaker. Dette er folk som har sett, opplevd kjempealvorlige ting. Og så spør de, hva skal jeg gjøre? Og det er nesten, altså det er vondt å si det, men jeg gir råd i en del av disse sakene. Vet du hva? Nå bruker du, puster du gjennom nesen, bruker tida, finner deg en ny jobb, og så slutter du. Og så, sånn som du snakket om USA som har den, og så tenker jeg at vi står jo på den totalt andre siden. Kanskje den gyllene middelvei. Jeg har like lite tro på den utgangspunkten som vi har i dag, som jeg har på amerikanerne sin. Altså det er ytterpunktet. Skal vi finne en god, robust løsning, så må vi ha noen som ivaretar varslerne. Ja, og noe, det kunne vært bra med noe uavhengig, ja. Og det kunne vært bra med noe form for kompensasjon. Ja, jeg er ikke så opptatt av kompensasjon, men trygghet. Greit. Det at du vet at det står noen og passer på deg. For den følelsen av å være alene, ja. Den er ikke god. Ørjan, ville du følge opp? Er det mulig å få et ombud i politiet? Jeg skulle tro du hadde sneket litt i papirene våre. Nei, det har jeg ikke gjort. For jeg kan si det veldig tydelig. Vi har kjempet veldig hardt for et varslerombud. Det er noe av det som står helt på toppen på vår liste, og det mener vi er nødvendig. Og det mener vi kan være avgjørende for at vi kan få løst den situasjonen vi er i nå. Og da gjelder det, da tenker jeg ikke bare for politiet. Jeg vil ha et varslerombud. Og jeg vil ha et varslerombud som også skal være til hjelp for arbeidsgiver. Det skal være et ombud som kan være både et rådgivende og et kan du si, sparringsombud for blant annet arbeidsgiver. Men også for varslere. Da. Så jeg vil absolutt stresse viktigheten av å få det på plass. Og så har jeg lyst til å bare legge til, det er ingenting som vil glede oss mer enn å endre på det vedtaket vi har. Og det er en grunn til at vi har det vedtaket, fordi at det må gjøres noe. Og vi vet at det er et kontroversielt vedtak. Og ja, ingenting vil jeg glede meg mer enn å få endret på det, altså. Så å få på plass et varslingsombud hadde vært veldig, veldig bra. Og nå vet jeg at det er flere som har spørsmål her. Men nå er det så at Siri, du sitter og får inn utenomverdenen. Som er litt ombud for de som sitter og ser på. Ja, kunne du bare, før dere får, mens dere forbereder spørsmål her i rommet, så hører vi noen spørsmål fra Zoom. Ja, det kom inn 2 spørsmål fra det store publikum der ute, og det første, begge er delvis besvart, men jeg tar det ikke. Det første er til Politiets fagforening. Og spørsmålet er, der politiets fagforening ikke tar part i saker, ser ut til å være en gjenganger for fagforeninger i Norge. Får vi mer alvorlig utfall for varslere, fordi fagforeninger prøver å være nøytrale, når skjeve makker forhold. Det er eneste spørsmålet. Og det andre, til alle i panelet, vil dere i dag anbefale noen å varsle politiet, og det vet vi jo at fagforeningen ikke vil her i dag, men at andre kan. Jeg lurer på om jeg, eller vet du hva, vi tar akkurat det spørsmålet om partiskhet. Det kan vi godt ta før vi åpner opp. Kan dere si noe? Er det sånn at dere er livredd for å ta part i Fagforbundet? Nei, det er ikke fordi at vi er livredd for å ta part. Det handler om at vi skal kunne være på en måte en mest mulig objektiv rådgiver og bistandspart, og hvis vi dykker ned i sakene og på en måte, da går vi egentlig i den samme feil som kanskje arbeidsgiver ofte gjør, altså bekreftelsesfeil. Så vi prøver å være på et, kan du si, såpass objektivt nivå som vi kan, men det betyr jo ikke det at ikke vi hjelper varslerne, og vi er tett på de, og som jeg sier at veldig mange av disse varslerne, de
blir stående veldig alene. Og jeg tror at de opplever en veldig trygghet og en veldig støtte i å ha fagforeningen da med seg. Så, ja. Siri, du ville, du hadde noe mer du ville. Nei, jeg bare sier at jeg er til. Ja, ja, ja. Jeg tenkte sitte her og tenke litt på Håvard, deg som har vært med og laget denne filmen og jobbet med, sammen med Magnus og i 6 år med denne problematikken. Hvilke, er det noen spørsmål du får opp etter dette her? Er det noe du tenker på når du hører denne diskusjonen? For meg så virker det som at det er en god del saker i norsk politi, da. Som, ja, til meg så virker det som at det er en god del saker i norsk politi som går på varsling. Mye mer enn jeg trodde det egentlig var. Så har du begynt å lure på hvor enkelt er det å bli på en måte korrupt eller gjøre andre gærlige ting i norsk politi, da. Ja, hvor enkelt er det å bli korrupt? Og er det sånn at politiet, altså i denne filmen så hørte vi jo om at den handlet om politikorrupsjon, at altså politiet tok av pengene fra forbryterne. Og jeg så lurer på, er vi, hvis det da blir en mistanke om korrupsjon, og sånn som du, Ørjan, du er jo, har jo egentlig ekspertise på økonomisk kriminalitet også, så du er jo en som vet mye om hvordan man skal oppdage sånne type problemer ellers i samfunnet. Men hvis det er en situasjon der, noen, der det er mistanke om at noe sånt er galt av en betrodd, flink, dyktig politi, mann eller dame, og dette her høres jo kanskje nesten ut som en sak som har rullet og gått i norske medier i lang tid, også samtidig som dere jobber med filmen, Jensen-saken. Men er det sånn at dere er vi rustet til å ta tak i sånne mistanker, sånne alvorlige mistanker? Kan det komme, sånn som Håvard sier, en sånn sak der flere politifolk er involvert i en korrupsjonssak i Norge uten at noen har turt å si fra, fordi at de er jo oppfordret fra Fellesforbundet til at de ikke skal varsle, og de tør ikke å si fra. De har hørt om Robin Schäfer, og de har hørt om andre situasjoner for folk som har prøvd å si fra om noe galt, og de tør ikke å kommentere det. Kan dette være er det et realistisk scenario? Nei. Det var bra. Men jeg har lyst til å føye til det, og på en måte, i forhold til den filmen, da, så har jeg lyst til å si det at politiet i Norge er, og du sa det egentlig selv, vi er noe helt annet enn det politiet som vi her ser. Og det har jeg lyst til å på en måte få frem. Og det er en, altså det med kulturen i politiet for at politifolk gjør ulovlige ting, det er der, kan du si, en nulltoleranse for. Så en sånn beskyttelse for det, enten det om det er korrupsjon eller og så videre, der er det på en måte, det er ikke en, det, er en, det blir ikke beskyttet, og det blir ikke akseptert. Så i så måte, om noen varsler om slikt, så vil det fremst, det være relativt uproblematisk å varsle om, for det er en uakseptabel ting å kunne gjøre da i politiet. Det er en uakseptabel ting, men de tingene som det er blitt varslet om, de har jo også vært uakseptable. Og det er varslere som føler at det har vært vanskelig likevel. Ja. Ja. Er det noen spørsmål her i salen? Er det noen som sitter og har noe dere lurer på her nå? Ja, hei, jeg heter Håkon Eliassen. Jobber som journalist i TV 2. Veldig interessant å høre på. Virkelig. Jeg har et spørsmål når det gjelder politiet. Tenk at det er nyoppolitiet som vi ser. Det kan kanskje ha litt med lønnsnivået. Vi har et godt lønnsnivå i Norge, som antageligvis er en grunn til at vi ikke har forhåpentligvis mye økonomisk korrupsjon i politiet. Men vi har jo de eksempler som er nevnt fra scenen, og jeg lurer på en ting. Dette at mange politisaker, ta for eksempel Monika-saken, mye av dette er jo unntatt offentlighet, etterforskning, det er vanskelig tilgjengelig, gjør det det mer krevende å varsle om. For det betyr jo også at det er vanskelig for allmennheten og for innsikt, og hvor avhengig er man av media i disse sakene? Hvem var det dere har lyst til å svare på? Jeg har lyst til å kommentere det flere av dere. Jeg kan ikke inn i hvert fall.
Ja, jeg følte kanskje at spørsmålet var litt rettet, at jeg kan gi et svar der. Min erfaring er at media har spilt en viktig rolle i en del av disse sakene. Monika-saken kan vi jo se på, og vi har på en måte Robin sin bok, hvor han beskriver sin historie på dette. Men vi har også andre varslingssaker i Norge som viser at medias rolle er veldig viktig, og har vært det nettopp for å presse gjennom og få på en måte en aksept for en, kaller det, gjenopptagelse av sak, eller ja. Så dessverre, vil jeg si, men ja, media har hatt en viktig rolle i det. Og dette er problematisk på en side, men det er jo selvfølgelig også viktig det med altså at politiet og det vi holder på med, det er taushetsbelagt. Men i en del varslingssaker så kan det også være problematisk, og vi ser at det også blir, hva skal jeg si, brukt fra arbeidsgiverside og, ja, for å gjøre det kanskje enda vanskeligere med å faktisk gi beskjed nå. Det ser vi. Jeg må bare få inn her, for Per Terje, du sa jo i sted, så sa jo du at når du skulle ha kontor, så var det jammen ikke lett å få kontor, fordi at du hadde fått en slags status som stemplet, som varsler, og litt grann en vanskelig person. Og dermed så kan man jo tenke at media ikke nødvendigvis bare er en positiv sak, det er ikke bare til hjelp, for det er jo i media at disse sakene blir kjent. Så dermed så vil jeg bare spørre også som en oppfølging her, om er det det at varslerne sin status generelt, det og statusen for de som varsler, er det sånn at her i vårt samfunn, at den ikke er god nok? Kanskje Per Terje, om du kan følge opp i forhold til det? For der er det jo en side av dette, at dette med lojalitet og det, den avveiningen mellom å være lojal og i forhold, at man kanskje ikke tenker på det nok som innenfor lojalitetskulturen å si fra om noe er galt. Kjempespennende, og jeg har tenkt masse på det, grublet masse, jeg har lest masse for å prøve å knekke den koden. Det er ikke noe enkelt svar på det. Jeg tror noe, og nå er det synsing fra min side, litt kvalifisert synsing, men jeg tror det har litt med de siste årene, det fokuset som har vært på varslere, og så litt tilbake til det som jeg sa i sted, majoriteten av varslersaker er egentlig konfliktsaker, som er noe helt annet. Og kranglefanter og folk som ikke klarer å bli enige, altså, vi spenner litt bein under det. Så det å, altså, hva er en varsler? Og googler du eller går i media, så popper det stort sett opp en konfliktsak. Og jeg tror noe av det ligger der. Det er det ene, og det andre er nok rett og slett modenheten i samfunnet. Og jeg tror det er de, for vi egentlig har den debatten, trenger vi et varslerombud eller ikke? Altså, jeg tror ikke samfunnet som enhet, altså den sosiologiske biten, har tatt inn over seg hva dette egentlig handler om. Og en del av de sakene som i hvert fall jeg kjenner til, så er det saker som faktisk har en sånn grad at det rokker egentlig ved det systemet, det demokratiet vi har. Og så blir det på en måte spent litt bein under på grunn av alle disse konfliktsakene som vi ikke håndterer på en god måte, som da ender opp der som det som folk identifiserer som varslingssaker. Det er synsingen fra min side, men... Men kanskje vi kan ta og sende den ballen litt tilbake til han her, fra TV2, og til journalister og andre journalister her, fordi er det ikke sånn da at journalister også har et ansvar i forhold til hvordan varslere blir presentert, og sånne saker blir presentert? Vil du si noe om hvordan dere ser på det? For det er jo vanskelig for journalister også å vite hva er det slags sak det snakker om, for man har gjerne ikke alle fakta når saken kommer opp. Nei, det er riktig, og det aller viktigste er jo for så vidt som journalist eller som mediene har som oppgave, det er jo å forsøke å kartlegge alle sider av en sak. Så det er på en måte et utgangspunkt. Og så er det jo også en kjensgjerning at vi forsøker i hvert fall som oftest å stå på den svakes side, og da blir det naturlig nok ofte
et utgangspunkt at vi tar ikke side med varslene, men at det på en måte vi går inn i saken på den måten. Og så er det jo en del problemer som vi for så vidt har vært innom her. Altså det er jo alt dette som går på taushet, unntatt fra offentlighet. Det er jo som om man skal omtale barnevernssaker og hva som helst. Det er veldig mange barrierer som gjør at alt kan ikke komme ut i offentligheten. Og så er det ofte som i Schæfer-tilfellet og Berg-saken og andre saker, det er personlige hensyn å ta, det familie, så det er jo grenser for hvor tungt mediene kan gå inn og dekke saker. Altså på et eller annet punkt så sier de kanskje vi orker ikke mer. Jeg har selv erfart det i forhold til Schæfer for eksempel. Det var bare stopp på hans side, og det forstår jeg, og ergo så kunne ikke vi gjøre noe mer på det. Så det tenker jeg er vel det jeg kan svare på det, men jeg har litt lyst til å dra en veldig rask parallell, for jeg tror dette handler om samfunnskultur. Altså hvis vi tenker MeToo, så var det vel mye det samme der. Altså det ble varslet på veldig mye, inntil nok var nok. Da fikk man på en måte en samfunnsaksept for at dette her går ikke. Og jeg tenker, bør ikke det gå på samme måte her, at man kommer til et punkt der man plutselig sier, vet du hva? Å varsle politiet, det er helt ok. Og du får en holdningsendring blant de fleste i hvert fall, bør få i politiet på samme måte som du har fått inn mot eksempelvis MeToo. Så jeg spenner deg bare tilbake. Og nå vet jeg at det var, er det flere spørsmål fra? Det er flere spørsmål. Fra den store verden, ja. Fra den store verden, det er tre. Så det ene er egentlig til deg, Tina. Hvorfor er ikke ledelsen i Vest politidistrikt? Det er representert i debatten. Og så synes jeg det er nevnt et par ganger i dag at det tar tid gjennom noen år å snu en varslingskultur på norske arbeidsplasser. Altså det at varsler ble møtt med en gjennomsnitt. Vil man ikke kunne fremskynde slik prosesser hvis erstatningsbeløp ut mot retten i varslingssaken økes i forhold til dagens nivå, slik at det svir litt mer på arbeidsgiver og ikke følger varslingslovgivning og egne retningslinjer for varsling. Det følger opp noe av det som du har lett til. Og det tredje er at det finnes vel blant annet en varslingssak om pågående trafficking av kvinner i Bergen. Heller ikke etter varsling og medieoppslag blir dette etterforsket og fulgt opp etter det jeg er kjent med. Er panelet for optimistisk? Fint om varslerne og andre også får kommentere, ikke bare fellesspottene. Takk for veldig gode kommentarer her. Og først, jeg skulle jo sagt det med en gang, at Magnus og han Torstein Forelius, som ikke kunne være her nå, men som dere og Håvard, også dere som de som jobbet med å få dette arrangementet på plass, de prøvde å få med. Flere forespørsler. Dere hadde flere forespørsler til politiet. Ja. Og så det ble vurdert, men de fant ut at de ikke kunne delta. Ja. Det er jo vanskelig for politiet også på en måte komme, eller gå inn i en debatt også om det er jo det. Ja. Og det kan også tenkes at det forklarer litt at vi kanskje litt sånn journalistisk, altså vi kan jo ikke det var jo ikke hensikten, de kunne jo godt ha vært her. Og hvis de vil bygge opp tillit som noen som tar varsling på alvor, så er det jo fint om de hadde tatt del i en debatt. Men kanskje var det vanskelig på grunn av pågående saker. Så det har vi respekt for, og dermed så var det heller ikke et mål at dette skulle handle om hva politiet gjør galt, eller hvordan de skulle håndtere bestemte saker. Så det er vel det perspektivet i forhold til det. Men det andre spørsmålet, kan du bare si det på nytt? Det var to til. Ja. Altså det ene i alt denne varslingssaken om trafficking. Trafficking, ja selvfølgelig. Som er litt tentet i dag. Mm-hmm. Det finnes vel blant annet en varslingssak om pågående trafficking i Bergen. Mm-hmm. Eller ikke etter varsling og medieoppslag, det er etterforsket og fullt opp etter det jeg er kjent med. Mm. Så det er spørsmålet om panelet er for optimistisk når det gjelder bemannet framgang. Ja, og jeg har, også siden det var bare han fra Fellesforbundet som fikk snakke, så tenker jeg vi skal i hvert fall gi ordet til Terje og til Cecilie, og du vil kanskje kommentere også det. Men hør, jeg vil bare si hva det har jo vært en sak der det har vært en diskusjon om prioriteringer i politiet, og at det er noen saker, det som vi som ikke kjenner politiet fra innsiden har fått med oss, er at det har vært en kritikk om at det er på grunn av å få til noen mål, så er noen andre ting blitt neglisjert.
Og så er det blitt varslet om det, og det er en varslingssak pågående om den saken. Og litt av grunnen til at vi ikke nevnte den som et eksempel, var jo nettopp det at den er pågående, og at ikke politiet er her, sant? På den som representerer som ledelse. Men... skal optimisten svare da? Kan du fortelle? For jeg synes jo vi ikke var optimisten når vi tok to tak i dette med at man ikke ble oppfordret til å varsle. Jeg synes jo det var ganske dystert. Men hva mener du om det? Er vi for? Jeg har dette vært for optimistisk? Har dette vært en glasang? Panelet? Ja. Har det vært en glasang her? Mm-hmm. Nei, nå høres jo jeg kanskje veldig optimistisk ut, men jeg er rett og slett bare veldig opptatt av at vi er nødt til å holde fokus på at dette kan man jobbe med å prøve å få til, fordi vi trenger varslere. Og ikke minst så trenger vi å bli kanongode på å ta vare på de som varsler, sånn at ikke vi mister de. Det må man ikke slutte å jobbe for, tenker jeg, om det er med et varslingsombud, om det er å bli kjempegod på konflikthåndtering, for du har et veldig godt poeng. Det er veldig mye som springer ut fra konflikt. Og er det noe arbeidsgivere ikke vil ha, så er det bråkmakere og folk som skaper konflikt, for det er veldig dyrt og tar enormt mye tid og effektivitet, sant, ut av en organisasjon. Det suger jo bare energien ut, og pengene ikke minst. Så jeg er vel kanskje optimist på den måten at hvis man blir god på å jobbe med konflikthåndtering, god på å skille hva som er hva, god på rutiner, god på å jobbe med det underliggende og god ledelse, så tenker jeg at vi kan komme ganske langt. Men at vi er folk, og at folk er folk, og at vi blir defensiv, og at vi vil beholde makten vår, og at det blir krangler og uenighet, det vil det alltid være. Men vi er jo kommet langt etter Monika-saken. Vi har lært veldig mye i Norge etter Monika-saken. Når jeg begynte å jobbe med varslingssaker, jeg visste ikke hva varsling var, nesten før den tematikken der kom opp, sant? Og nå vet de fleste egentlig mer om hva det er. Så jeg tenker, det har skjedd ganske mye på en del år, men at vi har en lang vei å gå i år. Ja, og for de som jobber med økonomisk kriminalitet og korrupsjon og sånne type saker, der man ser at alle de som skulle ha rapportert om det som er galt, ikke gjør det. Ikke revisorene, ikke advokatene, ikke eiendomsmeglerne og så videre, men journalistene. Man er fullstendig avhengig av dem. For oss som jobber med sånne ting, så er vi ikke så veldig optimistiske. Da tenker jeg kanskje at jeg er kanskje optimistisk i forhold til politiet, for der har det vært noen store skandaler som har ført til at man har begynt å tenke på det og vurdere det, ikke sant? Mens i en del andre bransjer så er ikke vi det kommet så langt, så der er kanskje, så er jeg kanskje mer optimistisk der. Hva sier du, Per Terje? Jeg deler ditt syn på det. Tilbake til den lille erfaringen jeg har, så ser vel jeg litt mørkere på det, egentlig. Det er en del saker som... Ja, der er litt for mange saker som ikke kommer opp. Og så er det mange grunner til at de ikke kommer opp. Men jeg ser vel en... Sett ifra mitt ståsted, så er jeg pessimist. Altså, der er for mye som ikke kommer opp. Mm-hmm. Ja, er det andre spørsmål her fra salen? Er det andre som sitter og verker og prøver å stille et spørsmål? Unnskyld, Siri, kloppe. Ja, altså jeg sitter bare og tenker på en ting. Dette går i forhold til, du var litt på et spørsmål om mediene og litt, litt av påfattningen. Altså, det som er interessant er jo at i veldig mange tilfeller så blir det jo på en måte fremstilt som store konflikter, ikke sant? Så det blir altså mot politiet. Og folk liker jo politiet. Og folk stoler på politiet. Sånn at det er jo en lojalitetskonflikt hos oss som befolkning som da spilles opp. Og den opplevelsen av varsling som en form for lojalitet til en institusjon. Altså det er noe med at du snakker fordi at det trengs en justering. Den forsvinner ofte, tenker jeg, når du ser på en måte dette tok opp. Men så er det litt det samme med barnevernet, der er jo på en måte åpenbart ikke lojaliteten til institusjonen så stor. Så der er jo på en måte mange flere, ikke alle, men der er det jo flere som vil være på en måte mot barna. Men når det gjelder politiet så ser det ut til at det er litt det som skjer, det er litt i dynamikkene. Og jeg tenker, er det noe med måten man driver journalistikk på i de sakene som kunne vært
Nå kunne jeg tenkt rundt og kanskje vært endret, og som ville gjort på en måte det kanskje både lettere å være varsler, men også kanskje lettere å oppfatte varslingen som noe konstruktivt, og ikke på en måte som en sånn massiv kritikk. Ja, så veldig, veldig godt poeng, og der, så det som jeg oppfatter at du peker på, altså i Norge så har vi jo et av de landene der folk har høyest tillit til institusjoner, til politikere og til institusjoner, og ikke minst til politiet, ikke sant? Og det er vi avhengig av at de har, og da når det er en varslersak at noen har kritisert en institusjon som vi er avhengig av, og som vi har veldig høy tillit til, at der kommer det, at det, var det det du mente at du pekte på, at det kan bli en utfordring for en befolkning å vite egentlig hvem støtter vi her? Ja, det er litt det som gjør det vanskelig å varsle, det at du får på en måte en veldig sånn konflikt, altså det blir en konflikt hvor politiet på en måte som institusjon står på en side med varslen på den andre, og som gjør på en måte at det er vanskelig å være varsler i det, vanskeligere enn når man hadde tenkt rundt varslen på en litt annen måte. Ja. Men, og så er det den ene spørsmålstilleren her som sier at du fikk aldri svar på spørsmålet om erstatningsprivat. Om erstatning, ja. Og det kan vi godt ta, fordi at akkurat det har jeg sett litt på hva ulike land gjør, og det, i USA så er belønningene ekstreme. Vi skulle ha besøk her på senteret av en som heter Bradley Birkenfeldt, som fikk 103 millioner dollar for å varsle om skatteunndragelse og så videre. Og han skulle besøke oss i Bergen i vår 17. mars, noen dager etter det stengte ned. Så det ble jo kansellert, han kommer gjerne senere. Men han skulle fortelle om akkurat det, og han, og amerikanerne er veldig, veldig enige med seg selv om akkurat dette her. Men det vi ser en del andre steder, det er at de har bedre kompensasjonsordninger enn i Norge. At vi, det er ikke sånn at Norge er best, det er ikke sånn at vi har det beste systemet for å ta vare på varslere. Det er mange ting vi kan gjøre bedre, og her har det vært en del sammenligninger som OECD har gitt ut rapporter og så videre om hvordan man ligger an i forhold til det. Og der er det jo sånn som for eksempel i Nederland så har man dette varslerhuset, som er en uavhengig institusjon rett under Stortinget, som Der som vil gjøre det fremme varsling på en helt annen måte enn vi har i Norge. Men også, mange varslere de får en veldig tøff økonomisk situasjon. Men så vil det gjerne være sånn at før de kan få erstatning, så må det være en sak, og man må liksom finne ut, ja, var det noe ulovlig som skjedde her? Det er de utsatt for noe? Altså, hva er dette her egentlig? Så det kan ta lang tid fra det stedet der noen sa fra om noe galt, frem til de. Det kan ta 5-6-7 år før de eventuelt skulle få en erstatning. Og kanskje burde vi gjøre det lettere. Kanskje burde det være noe kompensasjon som kunne komme inn på et tidligere stadie. For det er akkurat sånn som Cecilie sier, at vi er jo så avhengige av at varsel kommer frem. De er jo de helter som sier fra om de tingene som er galt, enten det er det er at prioriteringer i politiet, eller om det er økonomisk utroskap, eller hva det måtte være, det er helt avhengig. Og jeg er enig med Justisdepartementet i USA i at ja, men vi vil ha bare fakta på bordet. Og det får de viser til tall på, at de virkelig får veldig mye fakta på bordet. Så vi rekker en liten runde. Kan dere kommentere hva dere syns om dette her? Kan begynne med deg, vi har ikke snakket på en stund. Jeg er jo veldig, veldig glad for at jeg bor i et land med der jeg har veldig tillit til politiet vårt. For jeg tror jo politiet speiler jo egentlig samfunnet vi bor i. Bor vi som i USA, som på en måte blir mer og mer polarisert, det blir også politiet. Og da skaper en sånn, også en oss mot den kultur innad i politiet, som er med å på en måte opphøye den her blue code og silence tema negativt, da. Ikke noe positivt. Jeg tror jo på en måte når man at man i hvert fall skal ha en åpen dialog om de tingene her, sånn som vi har nå, på en måte et panel der vi diskuterer det her åpent. Og det har man jo på en måte, da, man finner nyansene i det, at det ikke er svart-hvitt. Sånn som i USA, så tenkte man at alle de jeg snakket med, enten
han er en helt eller han er en rat. Det er enten eller. Det er ingen gråsoner. Det er ingen nyanser der. Og det er jeg veldig glad for at vi tar det inn debatten i Norge. Hva var det egentlig du ville hvis du kommenterer, for det er så mange temaer? Kompensasjonsordning. Burde det være en kompensasjonsordning? Er det for unorsk, eller er det noe vi burde hatt på plass som varslere kunne få lettere enn at de må vente på til ha en sak gjennom et rettsprosess? Hva synes du om det? Du har jo fulgt mange saker og kjenner til varslersaker. Ja, det har jeg. Og noe av det som ryster folk så grådig og river på en måte grunnlag under beina dine, det er jo når du er redd for å miste det du skal leve av. Sant? Hvis du ikke du har penger, og du mister inntekten din og det som er livsgrunnlaget ditt, så ligger det jo syltynt an. Sant? Så på den, hvis du tenker på det perspektivet, så er jo, vil det naturligvis være en form for økt trygghet at man skal kunne få en eller annen kompensasjonsordning eller belønning eller hva det måtte være, men at da har jo du den evige debatten om hva som er insentivet også, sant? At man kan alltid tenke at det skal være moralsinsentivet eller hva det måtte være, men at det vil være en økt trygghetsfaktor, og det tror jeg faktisk for en god del, ja. Nettopp. Og da tar vi Per Terje før Ørjan her nå. Ja, hva synes du om dette? Ville det være en løsning, eller ikke en løsning, men ville hjulpet for hvert varsler om det var en sånn ordning? Ja, altså det som slo beina helt fullstendig om meg var økonomien. Ja. Jeg mistet økonomien rett og slett over natta. Og det gikk lang tid før det var ingen støttefunksjoner. Så jeg levde på kreditkort, jeg mistet nesten huset, solgte bilen. Ja. Og så hadde jeg flaks. Etter hvert så begynte jeg å få litt helgevakter, og så begynte jeg å kjøre litt sykebil igjen. Men for meg så er det, altså det er en kode som må knekkes, og så vet jeg ikke om det skal være en støtteordning eller sånn og sånn. Men det som jeg opplevde, det må ingen andre oppleve. Så enkelt er det bare. Ørjan, vil dere jobbe for at det kan bli en slags kompensasjonsordning innad i politiet, i alle fall for de som prøver å varsle, kunne det vært noe? Selv om i den situasjonen så vet man gjerne ikke alle fakta, og man vet ikke om det er grunnlag for å varsle, og kunne det likevel gått an? Jeg skal ikke avvise det som et godt forslag. Det er ikke der vi har hatt fokuset vårt. Jeg tenker det gjerne aller viktigste her er at vi må gjøre noe med, kan du si, altså de som gjerne har behov for, eller det er jo ofte de som får utsatt, altså blir utsatt for gjengjeldelse. Altså den tematikken gjengjeldelse er vi nødt til å gjøre noe med. Fordi at altså vi har et, som Peter sier, vi har kanskje verdens beste lovverk på dette, vi har kjempebra lovverk på det, og vi jobber altså for å få det bedre. Og hele lovverket vårt er jo bygget opp under nettopp det prinsippet at varsleren trengs og ivaretas. Altså trengs beskyttelse. Og da må vi faktisk også gjøre det. Og sånn som det er i dag, så må en varsler faktisk gå til sak mot arbeidsgiver for eventuelt for vurdert spørsmål om gjengjeldelse, med en enorm kostnad, en enorm slitasje, og ting som tar veldig lang tid. Det er nesten en helt umulighet for en varsler å gjøre det alene. Og der ser jeg litt den viktigheten kanskje som en fagforening da. Og det er jo ikke bare for fagforening å alltid gjøre det heller. Men det, den tematikken, der må det gjøres noe, der må vi gjøre noe bedre. Veldig bra. Da synes jeg at vi kan oppsummere dette her. Fordi jeg synes jo vi fikk til veldig mye her. Og vi fikk i forhold til det med kompensasjon, så akkurat som Blakk sagt, at det må være en trygghet for varslere, en større trygghet for varslere, og kompensasjon er ett aspekt, og gjøre noe med gjengjeldelse er et annet, og varslernes status og få deres status opp er også en side av dette her, og vi sa også at journalister har en rolle i det. Vi ble enige om at ja, kanskje er vi litt optimistiske nå i forhold til politiet for grunn av alle disse skandalene, at det skulle bare mangle at de fikk det til. Men at dette med varslingskulturen er noe så vanskelig i hele samfunnet. Og Fellesforbundet har fortsatt ikke trukket den anbefalingen om at de
at de sier at her har vi faktisk et stort problem ennå. Vi har fått høre fra ekspertisen her at kultur må endres for å få dette til, men det lar seg gjøre. Det er ikke mulig. Det går an å gjøre det bedre dette her, og det må alle ledere ta til seg og jobbe med. Så, og i forhold til filmen, det er jo fantastisk at den har liksom satt dette på kartet litt for oss her nå. Og vi har fått diskutert litt forskjellen mellom det amerikanske, eller fått det i bakteppet i forhold til det norske, ikke sant? Og vi var enige om at vi har det i grunnen mye bedre. Mye bedre restet. Så sånn sett så var det positivt, og da må jeg i hvert fall få understreke den igjen. Den filmen, den vises i morgen, kan du si klokkeslett og sted? Det er klokka 7, ikke det var? 19.30. 19.30, er det på kinoen? Det er Magnus Barfot Kinosenter, 19.30 i morgen i NB1. Den har tre visninger gjennom festivalen, og kommer til sånn fra begge nasjonale flyplasser. Nå håper jeg virkelig at dere kommer og ser med superstolt av verdenspremieren. Absolutt. Og jeg har fått kikket litt på den, og jeg ble veldig imponert. Jeg synes det var veldig, veldig, veldig interessant å se. Veldig profesjonelt. Og da må jeg bare få takke. Jeg må takke dere som laget i stand dette. Magnus og Håvard og Torsten som ikke kunne være her. Og Biff selvfølgelig som også støttet opp under dette. Og Alida og Bergen Global som la til rette for dette her så bra. Og senteret Law Transform og sånt som har, og Siri som også har annonsert og fått dette ut, og at dere kunne komme her. Tusen takk til dere som er kommet her i kveld, og til alle dere som har fulgt oss på Zoom. Og tusen takk til dere i panelet som har stilt opp så godt i denne diskusjonen.